Ja, men god dag! Jeg ser du driver og koker krabber. Ja! Hvor mange koker du da? Jeg koker vel ca. 30 krabber oppi her nå. Ja, jeg husker i Frontfjord, utenfor Trysfjorden. Da var det en kveld der, da vi tok 300 krabber på en fuglholme utenfor fjordene. 300, sier du? Ja, det var fryktelig mye krabber det året. Yes. Men i Forfjord, det var jo det året da, der de var helt uspiselige. Ja, det var jo egentlig det. Da er krabben i hytten her, bra. Da er det med dårlig og gikk på noen skøy, egentlig, ja. Det var fæle gøy, ja. Ja, men vi skal mye lagringsplass til for 300 krabber. Ja, det ble nok satt ut ganske mye sandstein rundt å tenke floren, og tønner hele bakken for å holde på disse dyrene. Ja, det blir jo nesten som i legenden om krabbeskive. Legenden om krabbeskive, hva er det igjen? Det er jo den legenden om skive som seilte ut Mannefjorden. Forbi Ålo, og så rett ut mot Ålene her. Men hvem var det som seilte deg, skjønne? Det var jo det som var hele poenget. Det var jo krabben som seilte deg. Oi, ja. Battery warning. Oi, nå fikk jeg low battery warning.